Å, fy faen! Å, fy faen! Åh, jumpscare, eller? Åh, fy faen. Oi, oi, oi. Ok, da startet vi med det i alle fall. Oi, jeg skrittet til skvatt, jo. Gjorde ikke døde. Ah, jumpscaren han selv lagde den og sa. Så, ja. Her har vi et ræva lag vi ikke kan spille mot. Dessverre. Finns andre lag vi spiller mot. Jeg beklager. Jeg har AIDS. Det går bra. Det var din feil. Det skulle jeg aldri gjort da. Så kom ut av rassøren mitt i går. Det var kanskje... Jeg skaper supertalenter. For en bra dritt. Hello and welcome to this broadcast of FIFA Ultimate Team Seasons. It's been an I'm coming home, so far, just the way they're coming home. Ok, så da har vi Lewandowski, vi har Götze og hele opplegget. Vi bare koser oss, bare synger, koser oss, synger oss og koser oss litt til. Og så synger oss, spiller oss, koser oss litt. Helvete, hva var det? Jeg tror det var kaviar, jeg. Jeg tror det var kaviar man hadde på brødskiva. Det smakte dritgodt. Jeg vet ikke, jeg liker kaviar. Men jeg vet hva vi har, da. Vi har kjurbærsyltetøy, bringebærsyltetøy, blåbærsyltetøy. Jeg er ikke så glad i blåbær. Fy faen, hva var det? Helvete, hva er det? Han har sett ut den der skårene mot meg. En kineser, er du sikker? Han var så flink. Han har skårt med Kagawa. Han er japaner. Nei, faen, jeg er usikker. Ja, Lewandowski går til Götze. Götze jobber da på hatt på det. Oi, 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 oi. Banan, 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 banan. Ah, det er gule farger, så er det bananer. Hele gjengen. Helvete! Oh, ja, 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 ja. Og så skuddet! Og det skaler for det. Og det er skudd på mål. Ingenting annet enn det. Men det er skudd på mål, og det er jo det viktigste. Og jeg skremte meg selv så inn at helvete på... starten av filmen egentlig ikke, men jeg hadde på liksom lyd, så jeg skulle bare sjekke at alt funket, og det gjorde det. Så logget vi da inn på Fjas for å sjekke om alt er i orden der, og sånn, og sånn, ja, og ja, kom ikke på noe annet å si for øyeblikket, men den er fin. Gundogan. Eil, helvære. Helvære. Åh, nå må jeg jo Jose. Jose på rasse faen. Du bist en grassen ballon. Helvete, jævla svarting. Han går ikke på målet. På den måten der er det rasistisk. Det er rasistisk mot hvitinga. Og andre nordmenn, ikke nordmenn nødvendigvis. Europæere. Jeg sier ikke at du er europæere, så det finnes mange svarte, fine europæere. Jeg er jo en av dem. Jeg bare kødda, jeg er ikke svart. Jeg er nordmann. Jeg vet ikke, jeg bare snakker. Jeg beklager, det er bare helvete. Nå, å nå, å nå, å nå, å nå, å nå. Han er noe ordentlig. Han er noe ordentlig. Han er litt abnologi. Jeg tror du snakket om japse, så bare. So yeah, that's the basically what I'm gonna do today. Today I'm gonna play some FIFA, we're gonna farm. We have Michael Ross, we have Phil Blam, we have a lot of fuckers and other players as well. They're pretty good, I don't care. They play really good for my team. Yeah. So what's that? I like it that we lig under. Like to that we lig under.
Du gjør ikke det, nei. Da er vi en av to personer som ikke liker at vi er under. De andre er ganske glad for at vi er over. Kødda. For at vi er under, og det må jo så. Ok, så Gunnigan. Jobber da på her nå. Jobber skikkelig oppover. Kommer seg kanskje hele veien forbi. Ser faktisk litt sånn her ut for øyeblikket. Og Gundogan skjuter, og det går rett i en spiller. Jeg har mottatt en invitasjon fra en grøvene. Jeg er ikke helt sikker på hvem det kan være. Jeg har, du ser det på skjermen nå, det er svart. Eller det var svart. Det er ikke svart nå, for nå snakker jeg og forklarer hva som stod det. Helvede, det var vanskelig. Oi. Kom inn, hånd. Ja, så skal da ha det gøy her nå da. Kommer Marco Reus. Reus, kommer han seg hele veien forbi? Det vet ikke jeg. Hvorfor i helvete får jeg invitasjoner av deg? Greven, ja, jeg har ikke lyst til å spille med deg. Jeg har ikke lyst til å spille med deg. Forstår du ikke det? Er det mulig? Altså, du er teit. Du er jævlig teit. Å, du er teide. Teide, teide. Og det går rett til keeper, og det er egentlig noe problem. Jeg tror faktisk jeg skal ta pausen her nå. Skal jeg far meg ta jævla helvetes hestkuk og bare invitere meg hele helvetes tid? Det blir forbannet. Skal jeg bli forbannet? I alle dager! Er det lov, eller? Jeg er ikke interessert i å... Jeg kom til å ta og revkjør... Faen, noe jævla data, satan. Og granatepple! Å, du granatepple. Å, jeg har ikke tid til her. Skal faen meg ta og blokkere noe med en gang. Jeg har plaget livskiten til meg. Helvete, altså. Blokker. Enn så lenge. Har ikke tid til deg akkurat nå. Faen, du plages. Plages med deg. Skjønner du det? Plages med deg. Du plager meg hele tiden. Og send meg meldinger. Faen, opp og ned. Hit og dit. Drit og dra. Send til pokker. Morra di. Plage. Pest og... Ja. Jeg tror dere har skjønt poenget. Åh, jeg ble så irritert når det skjedde. Åh, fy faen. Han sender melding, påmelding, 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 påmelding. Og så meldingen. Og så melding igjen. Så jeg bare blokkerer. Ja. Jeg synes ikke det var det dummeste jeg kunne gjort. Kryte på kvota, kvota på fitta, kvitta for lytta. Sorry. Keeper ut her, Benatia, verdenfella, verdenfella. Verdenfeller føler seg ikke helt bra i dag. Han feller ikke helt så bra. Kagawa. Mhm. Vær, men... Kommer seg ikke forbi. Nei, fy faen. I miss you, sir. Robert Lewandowski. Seydou Doumbia. Alle dager. Jeg skjønte ingenting av noe. Snokkont og skjermen gikk i rødt. Blodig rød farge. Oi, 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 oi. Hva var det? Kavale, kavale, kavale. Kavale, kavale, kavale. Kavale. Kavale.
line. The players cross so quickly, it's an impossible job almost. Army meetups. Ja, egentlig. Jeg har sett den, så jeg gråts, og jeg prøver å la være. Ja. Well, they've just started to get a grip on this to home. Seriøst, blir det så ille? Ja, du gjør det nå da. Well, it is a nice cushion, isn't it? And I'm sure the manager at halftime will be emphasizing the need to retain your focus, and if you do that, keep your concentration, they should go on to win the match. Oi. Og kommer den, dukker den opp der, ikke sant? Det er dårlig gjort, ass. Det er så jævlig dårlig gjort når det skjer. Coming home, I'm coming home. I'm coming. Det hadde vært en skam om de ikke hadde reist i militæret. Oi, satan! Bakkesoldat, fordi du liker å være i bakken. Nei, det er faen ikke offside. Okay, so we have Lewandowski here. He's running. I don't know why I'm saying. I don't know why I'm talking English. This is supposed to be FIFA on Norwegian, and it ain't. So yeah, today we're talking American stylish, and it's working. Showing it's a physical game when it's quite a fair one too, and that's a great challenge. Hey, eh, mate, care to do either me? It's going to be a throw here. Coming home, I'm coming home. I'm coming home. Thomas Müller. Ja, men i svarte, helvete, alt offside nå, eller? Frispark, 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 faens frispark. Helvete, det blir faen for mannen, dritt. Ok, nei, nei. Ai, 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 buff, lakka, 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 buff, lakka, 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 buff, lakka. Sjokolade kan lindre smerten, har jeg hørt. Det er sjokolade, jeg lindrer ikke smerten, men det her er enda mørkere. Lewandowski. Ok. Hey, hey, hvor er jeg? Hvor er jeg? Hey, fuck off! In the build-up, a brilliant finish, a wonderful goal. Stop it! Stop it! You've got to be confident to take these kind of first time, you know. I need to be a wonderful advantage at this stage. They lead by 4 goals to the... I can't go full fake it or just allow I can eat so for today. Nei, jeg prøvde. Men det er en vanesak. Det gjorde jeg egentlig ikke. Nei, egentlig ikke. Men altså, FIFA da, for faen. Du må ha et eller annet du skal tenke på, synes jeg, ass.
Jeg tapte, vi var... Ok, ok, motherfucker. Yeah, yeah. Jeg kløyer på nesa. Jeg vet ikke hva det er på handling, men altså, jeg kløyer på nesa. Jeg kløyer på Estun, men det var ikke nesa. Du vet hva det betyr? Estun. Å kløye på Estun. Jeg tror det betyr balla eller ræva. Nei, røve er ræva. Men ja, jeg klødde vist på balla. Du får ikke se da. Oi. Ja, ja. Ja, boksen tom. Oi, 12, faen i alle dager. Tusen takk, tusen takk, tusen takk. Jæklig, jæklig, jæklig. Veldig gøy med deg. Skjønner ikke hvorfor dere sitter og ser på deg. Taper! Helvete! Offside! Come and release, come and release. Nei, catch and release, grunne. Nei, det er det som kvinner gjør det. Du tar imot, og så spytter du det ut. Du hørte først nå, hva jeg sa. Det tok litt tid før du forstod. Hva du driver, bare Tole, vi spiller fotball, eller Kalle. Jeg kjører ned balle, og balle oppe, balle nede, knele balle, faen helvete, om du granskauer! Hva du driver på med? Nå er jeg forbannet. Nå er det faen meg fette nok. Faen meg fette nok. Orka ikke. Sier jeg det. Orka ikke. I miss you so. Bender. Here's Kagawa. Så det er en grunn til at jeg er svart, det er en grunn til at jeg er mørk, det er en grunn til at jeg er som jeg er i Ermenfløy, for jeg kommer fra en far som er 1,50 høy. Veide ikke mer enn 50 kilo da jeg var til, jeg holder ikke til mer enn det jeg er snill, for jeg holder meg på kroppen, holder meg på toppen, holder meg på skolen, holder meg ikke på snoppen. Ja, ja, sure. Veldig bra, veldig, veldig bra. Lewandowski og Götze. De holder på, he's a fetse. Jeg klarer ikke, det er bare nøtse. Jeg klarer ikke å holde meg. Det er bare nøste som går igjen, og så bare om igjen. Og så blir det gål om igjen, og så blir det klær om igjen, og på igjen, og til igjen, og få igjen. Og så bare om igjen, igjen. Nøy corner, og på Hummel. Å hedde den balla inn i andre folk, altså går det ut til kipper, og så er det utspart av kipper, og jeg sliter veldig mye. Mykke lykke. Ikke like mye, men det er mye litt. Fint det faen. Jeg tror kanskje jeg skal si det største defeaten jeg har hatt. Men fortsatt så god glede fra meg som person i verden. Ok, så ja. Lewandowski. Lewandowski, shut the fuck up. Stop doing that to me. Oh my god, you didn't. Oh, you did not just do that to me. Hey. Hola, Badia. Oh my god, I'm going to get sick. I'm going to get real sick. That, you know, I'm going to get so fucking much copyright. Nei, fy faen, det der er slemt. Ja, ok, jeg tar det, så det er greit. Satan. Når jeg er her i min terve, så er det min lillebror. Det er litt sånn sykt egentlig å tenke på. Altså, du kan tenke deg hvor, altså, når du har vært inne i militæret og kommer tilbake fra Afghanistan.
hvor sjukt det er. Altså, hvor mye mer respekt du setter på familien din. Hvor glad du er at du fortsatt lever. Hva faen, hvorfor sitter 14 folk og ser på at jeg taper? Seems to be at one today. The players, the supporters, especially the supporters. That is the final whistle. Please remember there'll be 15 minutes set down to win every game, and I suppose every now and then something like this is going to come along. Takk for at dere så på meg tape noe rasalt innom helvete befalskapet til mora til faren til fitte til hore til ungen din. Ikke vondt ment, men jeg bare dritsur nå. Eller egentlig ikke, jeg egentlig ganske glad, jeg vet ikke hvorfor, men det bare, yeah, like a boss. Nei. Nei. Større tap har jeg ikke hatt på lenge. Men uansett, takk for at dere så på episode 16. Velkommen tilbake til episode 17. Enten i morgen eller over i morgen, kommer veldig an på hvordan det ser ut på views, ser ut på likes. Jeg har lyst å bare fortsette å gjøre det her, men da det tar litt tid å gjøre ting. Så make sure to hit that like button and click on that, that channel and subscribe and like and do whatever you have to do to make me happy. Or to make you happy, I don't know. Goodbye and have a nice day.